Ikke helt om det har gått opp for meg enda. Nei. Men jeg ja, men jeg skal videre i militæret. Ja, du skal i militæret, ja. Det var noe som visket deg. Ja. Skal du i militæret? Ja, det skal jeg. Det fett, ass. Det fett. Hva tror du liksom militæret tenker når sånn badass bitch Sana kommer inn der og bare... Vel, Er du like rå i virkeligheten? Om jeg er like rå? Ja, så like tøff er det riktig å spørre om. Jeg er... Kanskje ikke like sassy. Nei, du er ikke like... Jeg er ikke sassy Sana. Nei, nei, nei. Dessverre, Sana. Men... Du er ikke sånn... Jeg er jo litt tøff da, jeg skal være militære. Du skal det? Ja. Hvordan har det vært å spille Sana, Iman? Å, det har vært... Herregud, det har vært et eventyr. Det har vært en reise. Ja. En berg- og dalbane med følelser, ja. Og... Utrolig spennende og nytt. Mm. Jeg er jo en 31 år gammel mann som har lært masse om... 31 år? 31. Ah, nei! Jeg er for gammel. Du er over 25 vet du. Som har lært masse om islam og det å være muslim takket være denne sesongen her. Ja, så bra. Hva tror du sesongen her har gjort for folks oppfattelse av islam og det å være muslim? Jeg håper at folk sitter igjen med et positivt inntrykk. Mm. Det er det jeg håper. Og jeg håper at folk... Budskapet er bare at uansett hvem du er, uansett hva du har på deg, uansett hvor du kommer fra, så er vi alle bare mennesker, og vi alle går gjennom mye av det samme. Mm. Jeg følger jo deg på Instagram, og i siste så har jo du lagt ut masse fra liksom, ramadan, og når du går liksom, på nattestid og sånt, er det ikke det i moskéen? Ja. Hva gjør dere der? Vi ber. Atto, er ikke det veldig slitsomt? Det er veldig deilig. Er det det? Det er veldig deilig. Ja. Og det, fordi vi faster jo 19 timer. Ja. Er du sur nå? Nei. Nei, når kan du spise? Kvart på 11. Kvart på 11, ja. Blodsukker litt lavt. Ja, det er et par timer igjen. Par timer igjen. Mm. Ja. Så, men hvordan er det å være i faste? Det har gått veldig bra. Ja. Ja, til tross for mange timer, men man blir vant til det, på en måte. Også. Og jeg har trent i tillegg, så, for jeg skal jo inn i militæret snart. Så. Ja. Du får ikke så mye effekt av den treningen uten å spise, da? Eller får man det, kanskje? Jeg vet ikke, jeg er det. Men med det å være muslim, du går jo med hijab og har din tro. Hvor mye har det liksom begrenset deg i forhold til ting du kunne ha gjort på skjerm og ikke kunne ha gjort på skjerm? Det har begrenset meg til alt jeg ikke kan gjøre, holdt jeg på å si, i forhold til min religion. Ja. Hva har det liksom vært? Jeg har mine personlige og religiøse verdier i virkeligheten, og det sa jeg også på Dishna, at da kan jeg ikke gjøre det på serien heller. Mm. Så det var klart for børnene? Ja, og det har vært respektert og godtatt, så det... Mm. Det er jo den scenen med når jeg holdt på å grine meg her, var når Isak og Sana satt på benken og snakket om fordommer mot det å være muslim og homofil og for så vidt, så snakket vi jo litt, så kom jo liksom Sana litt inn på sånn at folk ser på deg og tenker ditt og datt. Og det er jo, det finnes jo en del som liksom har veldig sånn klare, sterke meninger om religion. Har du etter å blitt personifiseringen av en muslimsk jente fått mye uforsent tilbakemeldinger, eller hvordan har du opplevd det? Ufortjent. Nei, har du fått negative tilbakemeldinger? Vet du hva? Jeg har fått så mye positivt. Så fantastisk. Og jeg skulle ønske at altså alle kunne lese de Instagram-meldingene jeg får, som er, de er helt rørende, og det er, nei, det bare minner meg på at jeg virkelig har vært med på noe som har gjort en forskjell. Absolutt. Du fikk jo bli sammen med det deiligste mennesket i verden, Josef. Han er sekass. Er du enig? Om Josef er kjekk? Ja. Karakteren er kjekk. Karakteren, ja. Ja, klart han er kjekk. Han er kjekk. Ja. Du, Iman, tusen hjertelig takk for alt du har gjort, for alt du har lært oss, for at vi har blitt klokere og finere. Tusen takk for Sana, og lykke til videre. Åh. Lykke til militæret. Tusen takk. Ikke slå deg. Ok, nå. Nei, men det er jo masse sånn. Jeg skal prøve. Hva skal du bli? Blir du med i skuespill? Du ser nydelig ut, forresten. Tusen takk. Kos deg.